Sommeren 1944 rullet massive allierte styrker inn over strendene i Normandie. Invasjonen alle hadde ventet på var et faktum. Og det ble ganske snart klart at dette var starten på slutten for Hitlers tyske naziregime. Men 4 år tidligere var utfallet av krigen mer uvisst. Det første året av 2. verdenskrigen stod England alene att mot Hitlers tropper. Tyske fly sette inn massive luftangrep på det sørlige England, men det britiske Royal Air Force klarte å holde stand. Da Sovjetunionen og senere Amerika kom med i krigen, var det starten på den lange vegen mot å frigjøre Europa fra Hitler. I London ble alle de som flykta fra Norge tatt imot og sendt videre til ulike tjenester. En av de viktigste oppgavene tidlig i krigen var å sikre forsyningene av mat og utstyr fra Amerika til England. De verdifulle konvoiene måtte vernes mot de tyske ubåtene. Tyskerne de hadde veldig gode lytteapparater. Så de kunne høre propelllyd og på den måten peile seg inn. Vi hadde tre ting som var vesentlige. Vi hadde ASTIC, altså en videreføring av ekkoloddet. Vi hadde radar, som var det å se på overflaten. Og så hadde vi det som jeg kan benevne som krysspeiling fra landstasjoner, slik at når ubåtene sendte ut signaler, så kunne de krysspeile signalene slik at de kunne si at der ligger du og sender. Og det første angrepet, det kan jeg godt huske, det var vi fikk melding om at foran konvoien så og så mange nautiske mil av, der lå en ubåt og sendte. Og vi fikk ordre om å gå til angrep, og det stemte. Vi gikk frem, og når vi kom der så vi fikk melding om, så lå der en ubåt i overflatestilling. Men så begynte disse her ubåtene å gruppere seg i større enheter, som vi kalte for ulveflokker. Og da var det på en måte et slags masseangrep. Da gikk de inn, og så måtte vi da gi tapt og miste båter. Så vi hadde noen forferdelige konvoier som vi holdt på med angrep i nesten en hel uke. Og det tærte voldsomt på kreftene, så vi måtte gå over fra 4-4 vakter til 4-8 vakter for i hele tatt å stå på. Og det vi lurte på, det var hvor mange konvoier hadde vi igjen. Og ville vi få denne konvoien inn? Og ville de som sto langs rekkene overleve neste natt? Så vi var ganske konsentrert om de nære ting. Det var tider når det var tungt. Det var tider når du hadde problemer med å holde balansen. Men det var alltid det at du måtte ikke svikte. For hvis det er at du sviktet, så var ikke det bare deg selv det gikk utover. Men det var en for alle og alle for en. Ifra vakt til vakt. Når du gikk til køys, så gikk du til køys for å sove. For det at du visste at han som sto der oppe, han gjorde like bra jobb som du gjorde når han sov. Og det måtte være slik. Etter dramatiske tap av skip og mannskap klarte de allierte i 1943 å få de tyske ubåtene over på defensiven. Ny taktikk, bedre våpen og ikke minst langtrekkende fly fikk ubåtene over på vikende front.
Det var ikke bare konvoiene til Amerika som var utsett. Konvoiene til Murmansk i Sovjetunionen måtte passere Nord-Norge, der de kom innenfor rekkevidda av tyske fly. En annen stor trussel for disse konvoiene var de tyske slagskipene som gjemte seg i de norske fjordene. Et av disse var det enorme slagskip Scharnhorst. For å prøve å ta knekken på Scharnhorst sendte de allierte i desember 1943 ut en konvoi som skulle lokke det tyske slagskipet i ei felle. Med i den allierte styrken var den nye norske jageren Stord. Vi fikk vite det var noe som var i emning oppi der. For vi fikk beskjed om vi skulle gå til nordover til Island, og vi skulle ha slagskip og kryssere med oss. Og dette var rett før jul i 43. Da vi stima og går til Island, og der lå vi da til annen juledag. Den tyske kommandoen beit på, og Scharnhorst stemna ut fra Norge for å knuse konvoien. Sammen med slagskipet Duke of York og flere mindre fartøy skygga Stord konvoien og bare venta på at det tyske slagskipet skulle komme innan rekkevidde. Da begynte Duke å skyte, og kunne følge hver eneste granat ifra han gikk ut av løpet og til han falt ned. Til å begynne med så var det jo grov bom. Men så plutselig så gikk de to ekkoene sammen. Og da regnet noe han fått seg en treffer. Og da ventet jeg bare på, hvorfor skyter ikke de tilbake? Og om det hadde gått en viss tid, så plutselig begynte det. Og det var en mitraljøse, det var så tett med granater at de kunne ikke følge det i hele tatt. Det var så enormt. Og så kom de på avstand, for lang avstand, slik at Duken ikke nådde med sine kanoner. Og så, da var det vår tur. Det ble tidlig klart skim. Og da var vi klare over at nå var det hvert ekstra som stod på. Og så når vi hadde nå kjørt en stund, så fyrte vi av en par skudd, tror jeg var. Et salver, jeg tror ikke det var stort mer, enn to eller tre. Og da skjønte vi at det her må være hvert som er gale. At vi, med de der små børsene våre, skjøt på det store trådlet. Jeg var med å avslutte kanon nummer tre da. For da, der var jeg brittslået da. Så når de skjøt det skuddet som var i løpet da, så var det over med denne, og så inn med skuddet, og så tilbake igjen, og så fylle opp igjen, og så klar for neste. Så vi fikk skutt to skudd. Det var eneste vi fikk skutt ifra vår kanon. Og de andre kanonene fikk skutt ditt skudd. Så det var hele stikken. Skal han kjøre på, tenkte jeg. Vi har jo en viss, alltid hatt en viss forståelse av at det er nærmere enn sånn og sånn, kan du ikke komme en sånn båt. Og det var vel 6 kilometer, tenker jeg, at det var snakk om det nærmeste kunne komme. Men vi var jo kommet inn på 1500 yards. For det satt jeg og tok avstand hele tiden, bare rant, avstand rant ut av meg, så jeg tror ikke han fikk klart å skrive av skjur han som var, skulle skrive protokollen. Men så svinget vi endelig av til styrbord. Og så gikk våre torpedoer ut av. De på andre siden, de torpederte fra 5-6000 yards, og vi torpederte fra 1600 yards. Så vi var jo kloss opp igjen før vi gikk ut. Og da gikk det med 34 mil, og så gikk det ut 8 torpedoer. Noen med sikkerhet bak, og noen med sikkerhet foran. Og etter våres beregning så hadde vi 3 ganske sikre treff. Og så et kanskje treff og kanskje miss ut av de 8 som ble skutt ut.
under angrepet, da ble jeg tatt av en sjø. Og jeg fikk fatt i holdtauet som gikk fra Pophuset, huset atterut, til Beaufortstårnet. Og jeg, vet du, det var grådig, det var full storm. Og jeg klarte ikke heller til slutt. Jeg reknet med det, rann og gjorde hovedet at dette er min siste reis. Så jeg ble snurt alle veier. Og da lå jeg, når jeg kom til meg selv, i forkant av Pophuset. Og de som sto på Boforskanon og kanon 3, de sa jeg var utenbords og ble slått inn. Det forstår jeg ikke. Det ene jeg husker det er at båten krenket. Da måtte noen i tilfelle være på grunn av at han krenket. Det kunne havne innad på dekk. Og når vi kom på en viss avstand, så stoppet vi og la oss stille der. Så da gikk jeg ut og så hvor det brente langt, langt, langt opp i nord der. Så noen av torpedoene hadde i alle fall truffet og gjort det de skulle gjøre. Tapet av Scharnhorst var et hardt slag for den tyske marinen. Ned på kontinentet merket også tyske landdivisjoner at de allierte angrepet tiltok i styrke. De allierte hadde fått et klart overtak i lufta, og med på disse operasjonene var også et par norske jagerskvadroner. 331 og 332-skvadronene opererte innunder det britiske Royal Air Force. På den tiden det var jo veldig intense operasjoner. Kanskje mer mot bakkemål og sånn enn egentlig fly. Tyskerne hadde ikke så mye fly. De prøvde å bygge seg opp efter Battle of Britain. Så det ble veldig mye bakkemål. Skipsmål, det ble mål innover land, det ble knutepunkter, det ble trafikksted, det ble toger, det ble veldig mye av sånt. Det ble også i luften. Hele skvadronen var med 12 fly, og selvfølgelig når vi kom i kamp, så ble jo formasjonen brutt opp. Men man skulle alltid holde sammen ener og toer. Og den første tiden så er du bare toer, og da henger du på. Og du er den som skjermer, den som skyter, kan du si. Vi var på vei tilbake fra en operasjon i Frankrike. Da kom der fly og angrep oss. Den jeg lå bak, han skjøt på et fly, og jeg fulgte et annet fly, og til og med inn over land, og det skjøt jeg ned. Da vi kom tilbake inn til Nordvild, hvor vi hørte det, da fikk jeg spesiell ros av min nummer én, fordi at jeg hadde ligget bak han hele tiden, så han hadde ikke merket at det var borte i det hele tatt. Sånn at jeg kunne nesten ikke si at jeg hadde skutt på det flyet, fordi at det var nemlig en annen som hadde byttet plass med meg. Men så begynte spørsmålet om denne invasjonen å komme opp da. Og det ble jo først spørsmålet om Norge skulle være med på den eller ikke. Norske avdelinger. Og der var jo vårt ønske at vi skulle det. Engelskmennene ønsket oss voldsomt, men altså, jeg sier norsk ønske, det var skvadronens ønske at vi skulle det, men ledelsen i London var en del betenkt på det. Og det kom jo av delvis at vi måtte forvente enda større tap enn vi hadde hatt før. Og så eksponerte man jo også hele gjengen av bakkemannskapen på en annen måte enn før. Og så var det jo det at militæravtalen tilsa at vi skulle være med for enten Norge eller å beskytte Øyriket. Og det å gå til Frankrike var jo ikke akkurat Øyriket. Så det var resonemanger som gikk sånn, men det ble noe til at Royal Air Force fikk det som de ville. Og vi ble med på invasjonen da. Med i invasjonsstyrken på bakken
var en spesiell amerikansk bataljon. Den 99. infanteribataljon bestod bare av nordmenn eller norsk-amerikanere. Kravet for å være med der var at de snakket norsk. De skulle være med i andre bølge i Normandie. Og kvelden før de drog var det tid for et siste måltid i England. Når du skal henrettes i Amerika, så får du bestemme selv hva du vil ha siste måltid. Og det fikk meg også. Hva vil du ha til middag? Det var nifst også. Hva er det siste måltid du vil ha nå? Og det gikk på tebonsteik. Det manglet ikke mat. Tebonsteik. Så kom da invasjonen den 5.-6. juni. Og da var vi av gårde klokken 7 om morgenen på første tur. Og da hendte det, ja, det var ikke mange tyske fly oppe, men det første vi så, det var vår oppgave selvfølgelig, å sørge for at ingen tyske fly kom i nærheten av landingsområdet. Det var vår hovedoppgave. Men det første vi så da vi kom over den morgenen, det var bøen av en destroyer som stakk opp av sjøen. Og så satt der 5-6 mann og vinket til oss. Så vi ga beskjed da med en gang at her sitter 5 mann og vinker på bøen av en sunket destroyer, og det viser seg å være den norske destroyeren som et Svenner. Det var egentlig for oss bare en lettelse å sitte opp i disse trygge flyene og være glad for at vi holdt på ned på bakken, for det sprutet med kanonil overalt, og vi så jo disse bartjene, hundrevis av dem, som losset folk. Og da hadde jo tyskerne på forhånd innrettet sine kanonstillinger på dette her. Særlig på i Omaha, hvor det var litt overhøyde, i litt fjellparti der hvor amerikanerne gikk i land. Så vi krysset våre hender, hvor herlig og lykkelig vi var over å sitte der oppe i et trygt fly, i stedet for å holde til ned på bakken. Når vi kom i land, så var det såpass sent at vi møtte ingen motstand med tyskerne. Vi spaserte rett i land. Men på høyre siden når vi kom i land, så vi hva de andre hadde møtt. Da var det på tusenvis med hvite krosser. En myr der. På vei opp. Jeg var snikskyrter, jeg var så scout-ekspert, og da viste jeg opp på merkene mine. Og så hadde jeg riflet med kikkersiktet, det var nytt den gangen. Elbuff, det var det største slaget som vi hadde til å begynne med. Den var nok så tøff. For tyskerne, de kjente hver meter avstand, så de ser og inn artilleriet på brua. Og så headquarters våres, det var rett over brua. Og de sirklet inn på det der de forstod at her er de store gubbene, så der skader i obersten våres, og flere kapteiner ble drept. Og en spion, han stod i kirkespire og dirigerte artilleriet. Då Eisenhower, självaste chefen för hela Europa, han kom bort och skulle inspicera fortet. Och så är det en av våra skuttar som står vakt, så stoppar han. Så säger Eisenhower till honom, känner du inte mig då? Jo, sa han, jag gör det, men här är Ordensson, ingen ska jag släppa igenom. Ja, det är stedet alltså. Vil jeg si, vær så god Eisenhower. Men Eisenhower, den gentleman han var, med hans rank, så kunne han, mener jeg, gitt en ny order. Jeg er øverstkommanderende,
Og jeg beordret det at jeg slipper igjennom, og han var sikkert ikke alene. Men han var en sånn gentleman, han trekte seg. Og det resulterte i at han forlangte 50 mann til vår bataljon. Vi hadde ikke råd misseri til å være gard på sitt hekvarer. På grunn av denne mannen, sånn vakt hadde ikke han sett. Etter at de allierte hadde fått fotfeste i Normandie, så flytta flyskvadronene etter. Selv om tyskerne var underlegne i tale på fly, så mister de allierte fremlest ofte fly som følge av luftkamper eller eld fra bakken. Av alle de flyvere som begynte å fly på 331 og 332 skvadron, mistet vi 68%. Og det er nok så høyt tall, for det er litt i overkant at 2/3 mistet livet. Så det, og jeg har listen nede over alle som gikk tapt i den tiden jeg var der. Så det var, bortsett fra, dette er bare de som da mistet livet, men så alle de som satt i krigsfangenskap, ikke med i det tallet, 68%. Så det var, vi visste det at våre sjanser for å komme hjem var ikke helt på topp. Det var en del triste historier, skjønt. Det var jo trist hele tiden dette her med at du mistet kamerater, altså. Og det er jo selvfølgelig noe som vi har tatt med oss, og vi ble jo aldri vant med det. Men det var et fantastisk kameratskap blant oss i det hele tatt. For det var jo et teamwork, hele greien. At flyverne, når de var på tokt, så skulle man passe på hverandre. Passe på at det ingen angrep. For det var jo lettere for en på siden til å se bak den som var på siden, enn han selv å se rett bak. Det er en rar ting. Jeg har jo som skvadronskift, altså, hadde jo liksom sett over tid òg. Og du vet, du får nye som kommer. De første turene er sånne mer, hva du kaller, litt opplevelsesturer. Du prøver å ta dem med på snille turer til å begynne med, for å få dem liksom gradvis inn. Men det vet du ofte ikke i forkant. Og så får du dem med der, men du vet, etter hvert så begynner jo folk å skjønne ting. De begynner å, for det første så ser de tapen omkring seg, og så ser de hvor tilfeldig tingene kan være. Og det ble jo en sånn lyttring hver gang allikevel, det er en ganske stor påkjenning. Mister du mye av folkene dine? Ja, du gjorde jo det. Og du kommer, du har jo det. Og det bygger seg opp, og så vet du, når du kommer sånn, vi hadde altså en veldig fast regel at du flyr opp til 200 timer på en jagerskog. Og statistikken er slik at når du har fløyet til 130 timer, så har du brukt opp 50% av sjansene dine. Altså. Så efter det lever du på lånt tid. Vi var 12 fly som fløy over da. Og da vi kom over det området der, så vi ikke noe til... Det var ikke noe tyske fly i det hele tatt, fra den høyden vi var. Så vår sjef, han tok sin seksjon, hvor jeg var en av de, og vi skulle fly ned og undersøke. Og før vi hadde lagt ving over, og altså var begynt ned, så åpnet de med 88 millimeter. Det var tyskerne som fortalte meg det senere. Og det var 4 skudd, og det må ha vært det tredje av de skuddene, det traff meg i vingen, altså. Eller i motoren forut. Sånn at det tok
fyr på direkten. Så man hadde ikke anledning til å bare være skuffet og lei og alt sånt. Det var bare å se og komme seg ut. Sånn at jeg ble hengende etter flyet litt. Så jeg måtte dra meg litt frem da, før flyet var kommet skikkelig i stup da. Så jeg klarte å komme, jeg vet jeg hadde haken frem mot et speil som vi hadde foran på Spitfire. Og plutselig så glapp det, og jeg kom fri, klar, finne og alt. Men det som slo meg da, det var, hva var grunnen til at jeg kom løs, om jeg hadde mistet fallskjermen? Men den var der, så jeg drog, og da var jeg vel omtrent i, ja, i 2000 meter eller noe sånt, og kom seilene ned. Kom ned omtrent på den flyplassen hvor vi skulle angripe da. Og der kom to biler med tyskere kort, så jeg ble tatt med en gang. Og så gikk hele Mørje med at jeg ble jo truet litt på veien. Og jeg fikk til og med tilbud om å reise tilbake til Norge under visse forutsetninger. Men det ble jo en fangeleir til slutt, altså. Tyskerne trekte seg tilbake gjennom Frankrike og Belgia. Men så ved juletider i 1944 sette tyskerne inn et kraftig motangrep som er kjent under navnet Ardennerslaget. Tyskerne ville prøve å slå seg igjennom og ta tilbake Antwerpen, for på den måten å stoppe den allierte framrykkinga. Belgia og Holland, det var to kjekke land. Og dette her i Belgia, det skulle liksom stelle til litt jul for oss. Og så kom jo litt av denne slaget den 16. desember, så var det pakket i sammen og opp med en gang. Det var grusomt, for å si. Det var verre enn invasjonen. De kom igjennom en sånn durabel styrke at de lagde kaos på seg selv. Våres 191 ingeniørbataljon, de var der før oss, og de hadde greit å sprenge to broer. Og hadde ikke de greit det, så hadde vi vært et intergjort. Hele bataljonen, de tok ingen fanger eller noen ting. Hadde ikke tid til det. Og obersten i bataljonen, det har jeg svart på kvitt i boka mi. Han gråt når vi kom, obersten. For vi var i første infanteriet, en bataljon, der sender du like enkelt som en mann inn i Bøvien og handler i forhold til en divisjon på 12-13 000. Så vi var de første som kom opp. Og når vi kom inn til Malmö, så hengte de ut amerikanske flagg, og så hengte de ut engelske flagg. De visste ikke hva slags folk som kom, vet du. Så vi holdt stand i 32 dager. Nei, du tenker ikke. Det er, for å si det, en dag om gangen. Du tenker ikke sånn. Du bare rekner med deg at du skal komme ut av det. Du skal ikke hende det, men du bare ikke vet. Du bare ikke vet noen ting, naturligvis. Du telte dagene, nå er den dagen gått, og da er det en dag nærmere freden. For å si det sånn. Men så en gang fikk vi hjelp av tanks, og hjelpe meg så sterk vi følte oss. Når vi fikk tanks, men vet du hva? Jeg trodde at tanksen skulle gå frem om oss og bane vei. Men det var det motsatte.
vi skulle gå fram av tanken. Vel har merket skjøtene over hovedet på oss oppe i tretoppen og alt sånt. Men en tank på 45 tonn, han tar sin tid både å lage og sende til Europa. Deremot om du møsse 5-6 soldater, det er bare å... De har 100 millioner stående klare i Amerika, bare sende hjem med fly. Så da er det enklere å møsse noen mann, eller at de møsse en tanks. Så vi gikk i fronten av tanksen. Men allikevel så følte vi oss sterk, for vi hadde tanks med oss. Så da gikk det fint. 99. bataljon var dannet med tanke på invasjon i Norge. Men da Tyskland kapitulerte 8. mai, så var det ingen flere kamper i Norge. Oppgåva deres nå var til å sikre freden og ta hand om alle de tyske soldaterne som overgav seg. Noen fortsette i forsvaret, men de fleste hengte vekk uniforma og tok fatt på et sivilt liv. Nei, jeg har vist en drøm av at det har jeg. Men jeg kan vel ikke si, jeg hadde en nå. Sønnen min var hjemme, han var her på ferie i 14 dager, og han kom ned. Han sov ovenpå helig her, og da hadde jeg vist et mareritt. Han spørte om det nok i veien. Nei, sier jeg. Jeg har vist bare drømt. Det hender en gang iblant at jeg drømmer, så. Men jeg har vett i behold, jeg har sagt at flasker skal ikke ta meg. Jeg skal holde meg klar der. Jeg har lyst til å leve. Så flasker skal ikke forstyrre. De eigde mot. De viste vei.